Jeg har egentlig ikke tenkt på sex som en helsesak i det hele tatt. Jeg har tenkt på det som en ren fornøyelse, ja, men det... Jeg heter Lars, jeg er 62 år gammel. Jeg er historikerutdannelse, jobber i utenriksdepartementet, reiser mye. Jeg brakk ryggen da jeg begynte i studietida. Jeg var 23 år gammel og har altså snart 40 år i rullestol. Har vært gift og har to voksne barn. Og glad i å reise litt frem og tilbake. Prøver å få med meg det livet har å by på. Med en ryggmargsskade så er det ikke sikkert at kroppen reagerer sånn som huet reagerer. Jeg har mye større utfordringer med selv å finne meg til rette med sex og med kåthet enn det partner tydeligvis har. Og det går altså på den der følelsen av at du strekker ikke til, du får det til å fungere, det blir ikke som det skal. Og når jeg da går tilbake til den perioden hvor jeg var nyskadet, så var det jo en utfordring i seg selv. Der var jeg såpass mann at jeg helt tatt fikk til reisningen. Men jeg husker at det kom en sykepleier og skulle lære meg å bruke uridom første gang jeg skulle på permisjon. Satte på uridomet, og jeg fikk reisning. Det var heldigvis da en godt rutinert sykepleierske som stod for dette, som feidet av med at det her skjer alltid, det er ingenting å bry seg om. Men jeg synes det var rett og slett noe av det flaueste jeg har vært med på. Og jeg var skikkelig glad for at hun reagerte på den måten hun gjorde det, og så sa jeg for at dette her var helt naturlig og ingenting å bry seg om. Men jeg brydde meg om det. Åpenhet, rett og slett, for det her bytner på kommunikasjon, for jeg er rimelig sikker på at selv om du kan finne enkelte mønstre av hvordan, i hvert fall ryggmargsskade, reagerer og hva slags problemstillinger og hva slags spørsmål de har, så det hele går ned på kommunikasjon at det her er et individuelt spørsmål, men at du kan være helt sikker på at vedkommende er interessert i å snakke om det bare det blir tatt opp på rett måte. Så her er det alltid veldig individuelt hva som kan hjelpe deg og hva slags råd som fungerer akkurat for deg. God sex, det har veldig mye med en fellesskapsfølelse å gjøre. Føle at du er der for den andre, og at den andre er der for deg. Altså, en kommunikasjon, der, den betyr alt. Kontaktbiten, den er den desidert viktigste. Det å føle at du blir sett, at du blir akseptert, at du kan kommunisere med folk. Men sexen ligger jo under deg, den også, da. Og så er jeg ikke så veldig eksperimenterende heller. Altså, når jeg først har funnet en stilling som fungerer, så er det veldig lett for å bli den. Det å oppleve en annen persons orgasme, for eksempel, at du har vært med på den, det styrker jo ditt eget selvbilde noe helt fenomenalt. Bare få lov til å føle tilhørigheten og fellesskapet på den måten der. Hudkontakt og stryk og de bita der. Munnseks og alt sånt der. Jeg synes det er fenomenalt.